den legger jeg under øynbrynet, og så passer jeg på at jeg blander ut litt grann. Og så legger jeg den også i øyekroken, som jeg kaller det. Og bare, jeg tar ikke mye, for jeg har, for det første så har jeg kanskje brukt bronzer en gang til før. Og så må man lage et uttrykk, men Jeg har laget frokost til meg og Pia, mens Pia driver og filmer voiceover til videoen som kommer ut i dag. Og det er da en tortilla-lefse med sennep, kalkunpålegg og agurk. Så den skal Pia få lov til å spise nå, for jeg, som dere har sett, har spist min. Vi er nå klare til å dra til sånn gårdsmarked, eller hva det heter. Det ser jo ut som det er helt vinteren. For jeg har tatt med pannebånd, stort skjerf, vinterkåpa mi og vinterskoa mine. Og så har jeg på meg brillene til mamma, så ikke vi skal glemme dem. Så jeg vet ikke helt hvem jeg ligner på i dag. Men jeg ligner litt på mamma, i hvert fall. Kjæresten da, med litt sånn stranda og ja, de har 25 grader. Ja, jeg så det på TV-nivå. På vei til Karlsberg? Nei, Karlberg. Karlsberg, det er Ulle. Ja. Dit skal vi ikke. Men jeg visste jo ikke at det lå en gård her engang, og det er jo så fint her. Og jeg har ikke kommet til gården engang. Ja, dette kalles natur. Ja, men Moss har fin natur, var poenget mitt da. Så da går vi her, alle tre. Nå vet ikke jeg hvor langt vi må gå før vi kommer til gården da, men nei, ikke jeg heller. Men jeg tror det er rett der, der nede hvor du ser takene bak trærne der. Ja. Og nå har det blitt sånn ordentlig høst, så det er litt sånn gule blader på trærne. Og jeg elsker høsten, så det her høst, det er vinter nå. Guro har kledd på seg sånn, det skulle vært vinteren da, men og for, altså egentlig så har jo jeg det også. Men lua er litt fordi at ikke jeg har vasket hår i dag. Hjemme, så jeg bare, nei, vi tar på lue i stedet. Hvor er det du fikk med deg ned? Jeg ser på video, jeg. Å, sånn. Den lampa har kjøpt hos vårs. Lampemagasinet. Aldri gærent med en vaffel på søndagen. Hæ? Jeg holder varme. Men du kan ikke fryse her. Det er litt småkjølig. Vi har nå gått ut i hagen til bestefar for å vi skal få fjernet den haugen der med fuglefrø. Så da har jeg fått en hakke. Jeg vet ikke hva jeg skal hakke, men jeg skal hakke opp haugen. Mamma står in the bush og prøver å få ut trillebåra. Den har jo ikke blitt brukt på noen år. Jo, vi brukte den, for vi hadde dekka til guråket der. Ok. Så nå er det høst, så da er det hagarbeid. Ja, vi prøver å gjøre noe. Prøver å gjøre noe fornuftig.
Det er jo den komposten og... Ja, jo. Det er røtter og... Gjør! Skal jeg gå rundt, og så skal jeg se om jeg kan hakke? Jeg synker ned i det! Ja, men du gjør det, vet du. Alt det her er fuglefrø. Noe av det viktigste for bestefar er fuglene hans. Som ikke er hans, da, men som, så godt som. Så han har fuglebrett, og da ender da tomme skallet ned her, så det er det vi må fjerne da. Jeg har nå begynt med hagesaksa for å fjerne noe av alt dette buskegreiene som har på en måte grodd igjen hagen til bestefar, sånn at det ser ut som vi går inn i jungelen når vi skal inn i hagen. Dette er, tror jeg, seriøst første gang jeg bruker en sånn hagesaks. Så jeg føler meg veldig sånn handy akkurat i dag. Så vi lovte bestefar at vi skulle ta bort alt da. For han vil fortsatt ha en busk. Mamma holder fortsatt på borti... Hva skal man kalle det? Fruhaven? Mamma har jo kommet langt. Jeg har begynt på min egen haug. Det her er noe da. For som du ser så er det nesten på en måte ikke noe sti her da. Så jeg må bare prøve å få bort akkurat det greiene her. Og så litt grann av den svære haugen som er der. Men bortsett fra det så... Det er litt sånn rart å være i den hagen her igjen, for jeg husker så veldig godt å ha lekt her så mye når jeg var liten. Her ser resultatet etter mamma sin jobb. Nå har det blitt ordentlig flatt og fint. Og bestefar rekker fortsatt opp. Og her er resultatet etter min jobb. I hjørnet i hagen her så ser dere... Dokkestua som mamma fikk når hun var 6 år. Og der har mamma lekt mye, og vi har lekt mye, og... Alle har lekt mye der. Ja, det var samlingspunkt i gata. Og det var det når mamma var liten, og det var det egentlig for oss når vi var små. For da kom de vi kjente i gata her, kom alltid hit, så lekte vi alt mulig rart. Det var butikk, og det var hus, og det var ikke måte på. Nå bærer vi bort siste rest. Mamma er naturens dronning i dag. Ja, føler meg sånn. Nesten ikke noe svett og liksom ikke arbeidstøy jeg går i hele for å si det sånn. Det var ikke dette som var planen i dag. Nei, men det er veldig deilig å få gjort, kjenner jeg. Ja, det trengtes jo. Ja, ja, ja. Skal vi se. Hans, vet du. Mm. Det er bare å stå sånn, og så bare frese over. Ja, det er jo gøy. Ja, så det gjør vi neste gang. Ja. Hva da, jo mamma? Ja, nå har vi fått jobbe litt. Mor, jeg har svett i pannen. Men det er deilig da. Og vet du hva vi skal nå? På vei hjem? Nei. Så skal vi på Bajoso. Så skal vi kjøpe frozen yoghurt. Eller et sånt, det har vi fortjent nå. Det har vi fortjent nå. Og Guru har klippet bestefar, så hun har fortjent det. Dette var noen skuffende greier, dere. Frozen yoghurt på Bajoso. Jeg la... Bokstavlig talt frossen yoghurt. Helt bokstavlig talt frossen skogsbær-yoghurt. Men jeg var egentlig ikke sånn kjempegodt. Men de reklamerer jo ikke med noe annet enn at det er frossen yoghurt. Nei, men altså, det er ikke noe for å kritisere, men også, de kan ikke noe for hva de serverer. Men det var ikke helt min greie. Jeg er helt enig, det smakte alt for mye. Jeg holder på å frise ihjel.
Jeg sitter helt og rister. Men jeg vet at vi har en varmeovn et eller annet sted her, så jeg lurer på om jeg skal prøve å finne den. Og så må jeg sette på en vask, og hvis det skal være så kaldt her, så kommer jo den aldri til å tørke, så vi må få litt varme inn her. Men nå er det høsten, folkens. I fjor så tok ikke jeg og Guro fram varmeovnen før, jeg tror det var langt ute i desember eller noe sånt. Nå, ja, men nå tydeligvis så har vi blitt litt frosne av oss da. Det hjelper sikkert ikke at vi gikk ute lenge i går. Nei, ikke i går, i stad. Så det ble sikkert litt sånn her at vi ble litt frosne da. Men jeg må sette på et eller annet varme her, i hvert fall for at jeg holder på å fryse her. Så nå skal jeg finne varmeovnen, og så skal jeg vise dere hva vi kjøpte på markedet. Første tingen jeg kjøpte meg var det pannebåndet her, som er hjemmestrikket av Nina. Og hun har til og med lagd knappen. Og jeg synes, altså, etter grønn så er lilla favoritt, altså, grønn og lilla er favorittfargen min, og oransje. Men jeg synes den lilla fargen her var så fin, og et sånt pannebånd er jo kjempefint å ha nå når det blir kaldere. Pluss at jeg likte det at det var en litt sånn annerledes detalj på det. Så kjøpte vi grønnsaker. Og kan jeg bare si en ting. Hvis jeg kunne kjøpt grønnsaker sånn her hver gang, så hadde jeg syntes det hadde vært så kult. Jeg elsker å gå på markedet på den måten her og kjøpe grønnsaker og sånne ting. For jeg syns litt sånn, jeg kaller det gammeldags måte, men jeg bare syns det er så utrolig gøy. Vi fant en stor bunt med grønnkål som vi skal ha i denne suppa vi skal lage, for det blir suppe. Som vi tenkte vi skulle filme så vi kan ha en mat på lørdag video. Men da har vi kjøpt en stor bunt med grønnkål som koster 20 kroner. Så kjøpte Guro en pose med gulrøtter. De vet jeg ikke hvor mye kostet. Jeg fikk med to ark med to forskjellige oppskrifter på av han som stod og solgte grønnsakene, som var utrolig søt, if I may say so. Så han hadde jeg litt lyst til å se mer på, for å si det sånn. Og så kjøpte vi da en kålrot, og for kålrota og 1 kilo med små poteter så betalte jeg 45 kroner. Og for å være helt ærlig, jeg vet ikke om det her er billigere eller dyrere enn i butikken eller sånn noe. Men for meg så er det mye av det, det er bare opplevelsen, så jeg synes det er så gøy. De her skal vi da bare skrelle og dele opp og ha noe i suppa, og så har vi da poteter liggende. Se på de skjære blåbær her da. Det er helt utrolig. Men de er utrolig gode. Nei, kjekk den der. I like it. Guro driver å gjøre stand til apartment tour. Som dere ser så må vi gjøre stand litt. Det som henger på veggen der med Halloween-bakgrunnen kommer ikke til å bli borte til vi filmer, men det driter vi. Jeg driver og redigerer video som kommer enten til uka eller neste uke, som er Mixed Makeup Challenge med mamma. Dere ba om det, vi gir dere det. Vi skal prøve oss på Cake in a Pop. Nei. Cake in a Cup heter det. In a Pop. Ikke lag kake i valper, folkens. Det er ikke bra. Det er sånn som du tar i mikroen. Hvor har vi kjøpte de her igjen? På Life, tror jeg. Ja, den ser sånn ut. Så det du gjør er at du heller posens innhold opp i en kopp, som du da selvfølgelig kan ha i mikroen. Pass på det. Og så skal vi tilsette litt grann vann. Det er en halv desiliter med væske som skal oppi her, så jeg velger å ta 20 milliliter med vann, og så tar jeg resten av melk, for da ble den vist litt bedre, stod det. Hvorfor er du skeiv? Still a little. Og så bruker jeg helmelk, bare fordi det hadde jeg i kjøleskapet som snart
er tom, så tenkte jeg, ja, kan like godt bruke det opp. Ja, vi må kjøpe mer melk i morgen. Vi har en ekstra lett melk som står inne her, som ikke har åpnet. Men da kunne jeg lage meg te i stedet. Sånn, så bare rører vi da sammen dette greiene. Det står at hvis du vil ha en, liksom, en sånn fondant-type kake, da, og ha en rennende midten, så skal du kutte ned tida på ca. 50 sekunder. Men han skal bare stå inne i 70 sekunder, noe som vil si at du da skal steke den bare i... Du skal ikke kutte ned til 50 sekunder, da? Det skal du. Så det... Vi begynner på nytt, da. Altså, hvis du skal ha den som en sånn fondant, så må du la den stå i 50 sekunder, ikke 70. Anyway. Ew. Ikke ew. Og så var det inn i mikroen i 1 minutt og 10 sekunder. Sånn ser det ut når man er ferdig. Det ser som mine øyne, men det er vel bare Gud som har stikket med, altså med, stikk inn med gaffelen for å sjekke om han var ferdig. Ja. Ikke så ille. Var den litt kjedelig? Nei. Men jeg skjønner hvorfor de sier at du kan ha is ved siden. Men altså, det skjønner jeg om alt. Altså, is ved siden, hva blir ikke bedre med det? Det her tror jeg er første gang de ser oss på kamera sammen i dag. Er det? Ja, nå synes ikke jeg i kamera, for du nekter å ta meg med. Hogging the camera. Vi er ferdige med stua, folkens. Woohoo! Det nærmer seg at vi nå får filme... apartment tour, folkens, så nå kan altså, dere bare glede dere. Jeg tror vi skal stelle oss litt annerledes. Ok. Det som er at vi hadde, altså, det, vi sa, å, det blir 1000 abonnentspesialen vår, ikke sant? Fordi... Jeg begynte at jeg hadde det på huet. Ja, ja. Fordi at vi tenkte, da har vi god tid til å ordne hjemme og få det til å se sånn ut som vi vil og sånn. Og så vipps, så var vi på 1000 abonnenter, og så vipps, så var vi på 1200 abonnenter. Så vi henger litt etter akkurat med den spesialen. Kan du, gidder du bare holde? Ikke det? Takk. Men vi jobber kjapt mot det nå, yes. Så det kommer, det kommer. Men ja, nei, i dag har det en fin dag. Jeg har vært skikkelig trøtt og sliten i hele dag, og brokka har vært liksom blah og sånne ting, så jeg vet ikke helt hva det har vært med meg. Det kan bare være at jeg lengter etter kjæresten min, jeg vet ikke. Jeg tror ikke du får vondt i brokka og lengter etter kjæresten din. Nei, nei, men at humøret er liksom i... Men uansett, nei da, er ikke det. Det er ikke det at jeg ikke lengter etter kjæresten min, det er ikke det. Men ok, uansett. Vi lengter etter kjæresten hennes. Ja. Hva gjør du da? Ja. Så det utgår hverandre. På torsdag så skal vi faktisk låne huset hans og filme kranskakevideo sammen med mamma til første bloggserievideoen i desember. Ja. Nå begynner vi, skjønner du. Fordi vi skal jo ha Vlogmas og Vlogmas i år også. Vlogmas blir jo også veldig annerledes enn det vi gjør. Til vanlig, og ikke nei, altså, Vlogmas blir jo det samme, men vi må på en måte begynne å filme Vlogmas-videoene ganske snart. Ja. Vi må også finne ut, for at i fjor så hadde vi en begynnelse, som vi ikke husker å ha med på alle videoene, men vi hadde en begynnelse. Jeg har litt lyst til å gjøre det samme i år. Jeg lurer litt også på om jeg har lyst til å lage en Vlogmas-begynnelse. Jeg skulle så ønske jeg var sånn crafty med litt Photoshop og sånne ting, ja. Sånn at jeg kunne lagd liksom en ordentlig begynnelse, men det skjer ikke. Så vi får se hva vi finner ut av, men det hadde vært morsomt å ha hatt en eller annen slags begynnelse på de to tingene i hvert fall. Ja. Men bloggserien kom jo på en måte utenfor, ja. Så det er ikke nødvendigvis, altså bloggserien i desember skal være bak. Vi baker med venner eller noe sånt nå. Mm. Vi har ikke helt funnet ut navnet da, men vi skal da i hvert fall ha med en ny venn hver søndag. Så Robin har sagt ja til å være med, mamma har selvfølgelig sagt ja til å være med. Jeg har litt lyst til å prøve å smiske litt med Kristine og Kenneth for den saks skyld, og høre om de har lyst til å være med i en video. Jeg og Kristine er mestre på kjøkkenet. Men som vi alltid sier, jeg skal ikke tvinge dem til å være med, men jeg skal spørre om de har lyst til å være med i en video. Og så i dag tror jeg også har jeg helt mistet hva jeg snakket om. Ja. Nå blir jeg som Mari. Ja. I dag så tror jeg faktisk også jeg har funnet ut noe av det som jeg ønsker meg til jul. What? Fordi at når vi var på markedet i dag, så var det så mange som solgte sånne strikka votter og sånn, og det synes jeg er så fint. Mm. Så jeg tror jeg ønsker meg strikka votter til jul. Jeg også. Det var utrolig fin, mye fine. Blå strikka votter. Blå og hvite strikka votter. Åh.
eller grønne og hvite, eller lilla og hvite. Ja. Så vi får lære, jeg må lære meg å strikke med en skjerf i hvert fall, hvis det her skal gå. Men ja, da sier vi takk for i dag, folkens. Yes, også, tusen takk for at dere så på. Yep, i morgen så er det startkurs, så jeg skal opp tidlig, så jeg tenkte jeg skulle prøve å gå og legge meg snart, men litt til skal gjøres her før jeg går og legger meg. Vi ses i morgen. Det gjør vi. Natta. Oh, vent! Nei. Vi hadde en vi skulle hilse til i vloggen i dag. Åja, vi skulle gratulere igjen med dagen. Jep. Vent litt. Skal vi se. Så ikke natta enda nå. Skal vi se. Vi skal gratulere Margrethe med dagen. Gratulerer med dagen! Gratulerer så mye med dagen. Håper du hadde en kjempefin dag, og... Woho! I hvert fall, da sier vi natta. Det gjør vi. Jeg har ikke noen hender til å... Ok, det har jeg. Mwah!